Ja, valgmuligheten er stor, det er i hvert fall helt sikkert. Høyres leder Kaci Kullmann Five anklager Arbeiderpartiet for å lokke til seg velgere med en dyr overbudspolitikk som vil skyve nye byrder over på generasjonene som kommer etter oss. Hvis Arbeiderpartiet får fortsette, kan underskuddet de neste fire årene komme opp i 160 milliarder kroner, sa Five på en pressekonferanse i dag. Mercedesen. I Norge er nå et statussymbol. På kontinentet en vanlig bruksbil. Det er ikke måte på hva politikerne finner på for å forklare hvor stort Norges underskudd i statsbudsjettet egentlig er. Ifølge Høyres leder Kaci Kullmann Five tilsvarer Norges underskudd i de tre årene Arbeiderpartiet nå har regjert, nemlig 110 milliarder kroner, verdien av over 313 000 nye Mercedeser oppstilt etter hverandre på strekningen fra Oslo til Bodø. Tror Høyres leder at utmalingen av dette underskuddet virkelig er et godt poeng for Høyre? Jeg tror at det er veldig viktig å få velgerne til å innse at vi nå kjører i fullstendig gal retning. At vi har underskudd som øker og øker, og at regjeringens plan, såkalt, for å gjøre noe med dette, det er en plan om at vi etter de neste fire årene vil ha et akkumulert underskudd på 160 milliarder kroner. I inneværende år bruker vi nesten 150 millioner kroner fra staten hver eneste dag, mer enn staten har, og dette kan ikke fortsette i årene fremover. Det synes jeg er viktig å si fra til velgerne om. Men svartmaler ikke Høyres leder disse underskuddene? For substansen og delene i dette underskuddet brukes jo hele tiden, eller for en stor del, til noe fornuftig som kan være med å skape både arbeidsplasser og overskudd i fremtiden. Nei, vi svartmaler ikke situasjonen. Situasjonen er uhyre alvorlig i forhold til at vi stadig vekk skriver større sjekker fra stortingsflertallet, Høyre går imot det, på våre barns sparekonti. De fleste land i Europa, blant annet Sverige, opplevde i fjor sterk mistillit mot sin egen valuta. Den svenske krone mistet meget av sin verdi, den norske krone nesten ikke. Er ikke dette et bevis på at utlandet har stor tillit til norsk økonomi, til tross for de svære underskuddene? Det skulle da også bare mangle at utlandet ikke hadde stor tillit til et land som nå faktisk er verdens tredje største oljeprodusent. Vi har en enorm formue i olje og gass, og det tror jeg hverken Arbeiderpartiet eller Høyre skal forsøke seg på å ta æren for.